Hallingdal og Holværingen. Dommer trio for dagen Ole Jonny Ulleberg fra Skrim, assistent nummer 1 Hans Egil Drolsum fra Vikersund og assistent nummer 2 Kasper Lillevik fra Ådal. Holværingens lagoppstilling nummer 1 Lars Solberg Hagelsten, 2 Niklas Bjørlo Syversen, 6 Emil Alfredsen, 7 David Hildebrandt, 17 Pappardi Simenika, 19 Eskil Årevik, 21 Håkon Nilsen Røste, 24 Even Roterud, 25 Magnus Karlsen, 33 Espen Berg, 35 Marius Palm Morin, 41 Benny Ove Olsen, 69 Chris-Ander Hansen og på benken Espen Håkonsløkken Årdalen. Og Holværingen spiller i rødt og svart. Så det da Hallingdal fotballklubb som spiller da i sine hvite og svarte drakter. Nummer 1 i mål, Per Oskar Stave. Nummer 2 og lagkaptein Fredrik Aas Røkkum. 15 Mikkel Storeskav. 22 Per Aksdal Nyhus. 75 Olav Kvåle Myksvold. Nummer 7 Jonas Bergane. 11 Magnus Magnetun Bekken. 14 Birk Stian Bjerkreim. 50 Torleif Rullestad. 69 Lasse Solum Moen. 19 Jørgen Hesla Berget. På benken har det da nummer 18 Stian Bråten. 23 Adrian Lugo Bredesen. 24 Anders Mastrup. 32 Ole Gato Stubre Haugen. 35 Johannes Stokken Kleppo. Og 97 Mats Østad. Da vet du at du på et annet sted enn det ble for å generalsponsor for HFK da Eko Energi. Sånn der, for eksempel. Bli nå! Det var bare et spøk, altså. Espen Berg, da! Kom igjen, Olsen!
Men det är väl det närmaste så han måste Thank you.
Hei.
ikke det der. Det er ikke så langt. Yeah.
Det er også åpen kiosk her på banen, der du får kjøpt kaffe og vaffel, saft og iskrem. Og kiosken da I sørenden av banen, I en rød garasje. På flå så kan vi resikere å se mer enn gaupopiliet. Her kan vi også resikere å se noe av bjøtten. Får vi is? Okay.
Det blir en slusa. Ja. Para que no tiene que estar diciendo eso. Se da en store.
kan sätta mig på kongetribunen. Ja, ja. Jag kan sätta mig bort på dig. Ja, men med solen. Jag var rädd om att så mycket publikum att det inte var plats. Ja, men det är bra detta. Ja, det var. Det var fin banen. Ja. Och jag driver filma här där. Ja, ja. Du är pressad. Det är en sensation detta. Nästan. I vart fall. Men du ska vara på andra sidan för det är inte sol. Nej, men det går bra detta, skjønner du. Man tar av för det. Ikke i mål, nei. Det var rett over, tror jeg. Nei. Thank you.